Da skal jeg få ønske hjertelig velkommen her til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn er Kristin Jaren, jeg er programleder her i kveld i program nummer 3 som handler om misjon. Vi har med oss Oddvar Linkas, og vi skal fortsette å snakke litt om planer og start på eget bygg i Bosnia. Vi har jo snakket om i forrige program at du begynte med et hjelpearbeid til støtte for en skole for ca. 125 barn, der Care Mission ga månedlig beløp som skulle dekke lærerlønn, leie, skoleuniform, mat og sånne ting. Hvordan gikk denne starten? Du vet, denne starten ble som flying start for dem også. Tenk å få greie på det, nå burde vi ikke tenke på penger lenger. Så det var jo jubel, både for barna og for lærerinnene da. Mm. For det ble jo litt lønn til dem også nå da, som slapp å sulte. Ja. Så nei, det var en veldig fin start, og etter hvert som de fikk penger tilsendt hver måned da, så fikk vi jo noen rapporter innimellom, selv om det er ikke så veldig lett å få rapporter. De forstår ikke nødvendigheten av å sende rapporter, så det er litt av et problem vi har med misjonsfeltene. Mm. Du må liksom stille spørsmål, og også få svar på disse spørsmålene. Det er den beste måten å gjøre det på. Men hvis du bare ber dem å sende en rapport, så kan du godt ta et bilde av seg og sin familie og si at her står vi. Ja. At du må prøve å forklare hva vi er interessert i å vite. Mm-hmm. Men det var jo veldig mye blide ansikter de sendte bilder av da. Mm-hmm. Vi måtte jo gi dem et fotoapparat, da, vet du, så de kunne ta noen bilder. Og da var det mange blide fjes, både barn og voksne, og bilder av der de hentet maten sin i kjøkkenet, og kokka sto og røret i grøten og alt det her. De var, mm-hmm. Alle var fornøyte. Det ble en fin start. Ja, men så bra. Men det skolebygget som du snakket om, de leide, var det plass til at flere kunne begynne på skolen der, og hvordan var sanitærforholdet der? Ja, det var nok plass til noen flere, men det var jo mørkt og dystert der, og det var jo ikke noe, det var ikke noe sted å være. Mm. Så, og du snakker om forholdet, sånn sanitære forhold, så var det en utedo som sto bort på jordet med to dører i, og begge to hang på e-hengsel. Og det var helt bond alt sammen. Mm. Så vi syntes ikke det var noe å oppmuntre dem til i alle fall, å ta inn nye barn der. Nei. Vi sa ikke at de ikke skulle gjøre det, men vi oppmuntret dem ikke heller. Nei. Men tenkte dere noen gang på å legge inn penger i og fikse litt på den bygningen? Ja, vi tenkte det, og vi spurte om de kunne gi oss kontakt med denne mannen som eide dette bygget. Mm-hmm. Og så vidt jeg forstod, så var han i Amerika, men han kom jo til Kenya da, inniblant, og vi sendte jo beskjed med dem at vi ville gjerne kjøpe den tomta og bygget som lå på tomta. For da kunne vi jo gjort noe med det. Mm. Vi kunne gjort noe med det, for vi syntes ikke det var noe å begynne å koste på det her, hvis ikke vi hadde eierforhold. Mm. For når som helst så kunne jo den bli oppsagt. Ja. For eksempel hvis du hadde rigget opp hele huset, så kunne eieren komme og si at nå får ikke ha det lenger. Mm. Og da hadde vi gjort jobben for en eier som kanskje ville leie det ut til noe helt annet. Mm. Så det var da vi begynte å tenke på at kanskje vi burde bygge, når han ikke ville selge, så begynte vi å tenke på det. Men når man også da må kjøpe tomt, så krever det vel en startkapital, eller hadde noen av lærerne en tomt til rådighet som man kunne bruke? Nei, det var ingen av lærerne som hadde noe tomt, og vi hadde jo litt forklaring i bakgrunn da fra forsamlinger før her fra Norge som hadde støttet misjon i Afrika, og de fortalte også at en del av de som var frelst ble frelst nede i Kenya.
de hadde tomter, og de sa det at dere kan bygge menighetsbygg på tomta mi. Mm-hmm. Og så hendte det da at forsamlinger her hjemme i Norge bygde et menighetsbygg på den tomta. Mm. Men når disse eldre menneskene døde, så tok barna over. Og da var det barna som eide tomta og bygget. Ja. For der er det en regel at bygget som står på tomta eies av tomteeier. Akkurat. Og da tok de alt sammen. Mm. Så faktisk er at både det jeg vet er at både i Kenya og Tanzania så var det masse misjonsforetak både i Sverige og Norge som mistet bygninger. Det var forsamlingshus, det var skoler, det var klinikker som den nye generasjonen overtok. Oi. Som egen eiendom. Mm. Så vi hadde ikke lyst til å begynne å fikse på noe som ikke vi hadde mulighet til å kunne eie. Så da måtte vi tenke, kjøp tomt, begynne å bygge. Mm. Og tomtene var dyre der, faktisk. Akkurat. I og med at det var en grenseby og veldig stor trafikk, handelstrafikk mellom landet der. Og det var jo sånn at de som kjøpte eller solgte frukt og grønnsaker for eksempel på markedet har de som regel vært i Uganda og handlet for å være rimeligere der. Mm. Så selv om de tjente bare noen få skilling, liksom, så gjorde de den jobben. Ja. Så det, men vi måtte tenke den veien, som sagt. Og det, tomtene var dyre, og vi hadde begrenset med penger. Kunne du tenkt deg å ta oss med inn på det kontoret der tomtespørsmålet ble drøftet? Det kunne jeg godt tenke meg, og jeg tror faktisk at vi har noen bilder fra det kontoret også. Det var hos en advokat, det var en kvinnelig advokat, hun hette Edna. Og jeg gikk til en advokat for å få greie på alle regler, alle lover, når det gjaldt både eierforhold og retten til å drive, og så videre. Og på dette kontoret så møtte det også opp en mann som de hadde vært i kontakt med som var villig til å selge tomt. Mm-hmm. Nok så sentralt i Bosnia. Og det også hadde litt å si på prisen. Ja. For langt ut i bussen kan du få det en del billigere selvfølgelig. Mm. Men inne i sentrum der er det veldig dyre tomter og det er jo fint for oss å få det i sentrum der da. Så på dette kontoret så diskuterte vi oss frem og tilbake, fant en pris og skrev faktisk en kontrakt med han som eide noen tomter der. Og vi beregnet at vi måtte ha i alle fall en tomt som kostet oss ca. 200 000 kroner. Ja vel. Og det skrev vi kontrakt på der på det kontoret. Mm-hmm. Ja. Og hvor stor var den tomta? Ja, den var cirka to mål. To mål? Ja, vi regnet med at vi skulle sette opp en skolebygning der da. Mm-hmm. Og så måtte vi ha litt skolegård da, til 125 barn. Ja. Og vi hadde jo en liten tanke da om at vi skulle bygge en skole som kunne kanskje ta inn noen flere betalende barn. Mm-hmm. Sånn at de kunne begynne å få litt inntekter. Mm. Ja. Så to mål. To mål. Og det er fire tomter. Ja. For et tomt var et halvt mål. Ja. Ja. Var det noen andre steder i området som dere lurte på å sette opp et skolebygg? Nei, vi lurte ikke på å sette opp noen skolebygg, men vi dro til andre steder for å se skolebygg. Mhm. Og se hvordan de var bygd i litt mer nyere stil da enn det gamle skuret som de var i. Ja. Og det, vi ble jo litt sjokkert, for vi så at de bygde veldig dårlig. Det var ikke noe flinke til å bygge. Nei. Vi var på en skole der, den var ikke mer enn et par år gammel. Og når vi gikk inn på gulvene, så var det støpte gulver. Mm-hmm. Det var jo bra med støpte gulver. Men gulvet var sånn. Nedslitt. Mm-hmm. Så du kunne snuble i disse bulkene i gulvet. Etter bare to år. Etter to år. Mm. Og det var sånne ting som vi la merke til da.
Og ikke takrenner, for eksempel, så når vannet kom, så rant det inn mot muren, så ble det vannet undergravde. Og det var mange sånne forskjellige ting som vi har merket det, til og med på nyere bygg. Så har tenkt vi, her må vi bygge i hvert fall annerledes enn det her. Mm. Og det var vel da jeg begynte å sjekke priser på fliser, mm-hmm. for å flislegge alle gulv i skolene. Som vi skulle, eller det vi skulle gjøre, enten det var privathus eller skole vi ville bygge, så tenkte jeg, vi flislegger alt. Mm-hmm. For selv om det kan være litt mye sand i støpen, da, så vil flisene redde en del av det der. Ja, ja. Men for eksempel fliser og andre materialer, var det lett å få tak i og finne? Ja, altså fliser kom jo fra utlandet, og det fantes også kenyanske fliser, mm-hmm. men mye av det var utenlandsk, så det gikk det an å få tak i, men selve byggematerialene der ute i Bosnia, der brukte vi murstein. For det vi skulle bygge her, det var jo et enetasjes hus. Mm. Vi har tenkt at vi får gjøre det på grunn av at da slipper vi å grave så dypt for å få en grunnmur, mm. eller en såle. Så hvis vi legger det på E-flate, så får vi, da greier vi oss med murstein. Skal du ha flere etasjer, så bør du ha noe fastere enn mm-hmm. murstein, i hvert fall i første etasje. Mm-hmm. Men murstein, det var greit å få tak i, for det var mange av de som bodde der som brente murstein. Ja. Og de satt utenfor hyttene sine og brente murstein, og de kunne ha en 10-11 murstein da, mm-hmm. til salgs. Akkurat. Ja. Og når vi fikk i gang en byggmester til slutt, så sa jeg til henne at du må gjøre meg en tjeneste. Du ser alle disse som brenner murstein. Nå skal vi hjelpe dem. Ja. Og så skal vi kjøpe all murstein de kan greie, og så skal vi bruke det til skolebygget. Oi, så fint. Ja. Og da ble vi enige med dem om en pris på murstein som vi betalte rundt til alle, og det var 1 krone. Per murstein. 1 krone per murstein, ja. Ja. Og de brente murstein og leverte murstein, ja. og de kom rullende opp der med trillebåra, vet du, med murstein i. Ja. Ja. Så vi fikk tak i materialer. Kommer vi på andre steder i Kenya, så er det ikke så billig med murstein, for der er ikke jorda tilsvarende. Nei. Så der er det billigere med blokker andre steder. Akkurat. Ja. Men måtte dere ut flere ganger før dere fikk se første bygget ferdig? Ja, vi var faktisk ute. Vi var ute flere ganger før det ble startet. Mhm. Men når liksom, for jeg vil jo aldri begynne på å bygge på et tomt som ikke er tinglyst. Nei. Jeg har vært veldig redd for det etter hva jeg hørte ifra de andre. Mm. Så først skal tomt være tinglyst, og så kan vi begynne å bygge. Men fra vi begynte å bygge det første bygget der, og til det var ferdig, så gikk det ikke mer enn cirka 3,5 måneder. Oi. Nei. Nei. Det var ferdig 9. mai, tror jeg. Det hadde begynt i 1. av februar. Såpass, så det var 3 måneder. Ja. Og det var litt spesielt, for da hadde vi ikke noen sjanse til å komme ut igjen flere ganger der, Nei. Vet du. Så fra vi var med og målte opp og kikket på det tomta og alt det, så gikk det ikke lenger tid før vi var ferdig. Nei. Spennende. Det var spennende. Men dette her høres jo veldig annerledes. Du har jo snakket litt om at du har vært med på drevet med misjon og støttet misjon i 20 år ja. i Kenya før, men dette høres veldig annerledes ut enn det du har drevet med før. Ja, det er det, for det vi drev med før var mest, vi støttet evangelister. Mhm. Og da støttet vi, når jeg overlotet til de yngre da, som jeg har fortalt, mm. da var vi kommet så langt at vi støttet 50 evangelister i Kenya, mm. og 50 i India, mm. 100 evangelister. Ja. Pluss at vi da støttet kampanjer,
Vi støtta matutdelingsprosjekter og ga litt penger ekstra til noe menighetsbygg og sånn, men ikke som vår eiendom. Nei. Vi ga noen penger. Så det var annerledes. Nå satsa vi på en helt annen måte, og helt fra først nå så hadde jeg det for øye at la oss bygge noe som de kan drive selv etter hvert. Mm. La oss hjelpe dem i gang. La oss få satt opp noe bygg eller sette i gang noe virksomhet der de kan få egne inntekter og kunne drifte det, selv om vi en dag skulle være borte. Ja. Og det kaller du... Selvhjelpprosjekt. Ja, hjelp til selvhjelp. Ja. Og det lå altså i bunnen. Det lå i bunnen. Mm. Ja. Kan du ta oss med til den første tomta dere kjøpte, så vi får høre litt om den? Ja, den kan du få høre om. Den var veldig spesiell. Jeg hadde jo ikke hørt alt om den tomta jeg før vi kjøpte den. Nei. Nei. Så forteller det meg at det, ja, Oddvar, du ser at det er et stort område her. Så her er det plass til mange bygg, men her er det ingen som bygger. Her har dere kjøpt tomt. Ja, så vi har kjøpt tomt her. Jeg har jo ikke lurt på hvorfor ingen bygger her, for at det er jo tett med bygg rundt her. Men akkurat denne tomt er ingen som har bygget på. Ja. Nei, så det kan jeg ikke tenke meg. Og så sa de at den tomta er som styrt av onde makter. For på den tomta her er det ran, overfall, mord. Folk er redde for å gå over her etter at mørket har kommet. Oi. Ja. Så dette her er i grunn av tomt som ingen vil bygge på. Ingen vil ha. Ingen vil ha. Så det var jo litt merkelig, og det var langt, langt gress der, og det var ikke tatt vare på noe der. Og hva tenkte du da? Ja, da tenkte jeg at dette var merkelig. Men jeg kjenner jo en som kan forandre det, tenkte jeg. Altså, det må jo bli han som tar tak i det nå. Ja. Men vi ble advart, og det ble sagt at dere må ha høye gjerder og være sikre på. Men det var alle husene rundt der også, hadde høye gjerder, 2,50 meter omtrent. Ja, vel. Gjerder, og opp på toppen av gjerdene var det piggtråd, elektrisk. Mm. Så vi måtte jo finne ut måten å gjøre det på for å beskytte da, litt rann. Så det var starten. Ja. Men vi møtte jo opp der, var jo på dagtid da, så vi var ikke så redde vi. Så vi hadde jo med oss noen folk ned der, og... Da hadde jeg med i hvert fall en fra Norge her som heter Reidar. Han og jeg, vi målte opp, og vi hadde med oss en svær sånn en rull med målbanen. Ja. Og vi målte opp tomta, det var spennende, vet du. Ja. Hun går hit liksom. Ja. Helt hit, ja, helt hit. Og så målte vi den andre veien. Så vi skulle se hvor stor denne tomta ble da, vet du. Ja. Ja. Så det var interessant. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja. Hvor store klasserom skulle det bli i dette bygget da? Det er en lov der ute at et klasserom må være 56 kvadratmeter. Ja vel. Det er loven hvis du skal være godtatt av myndighetene da. Mm. Og det er klart når vi bygger så bygger vi også det blir godtatt. Mm. Der holdt på, der var jo ingen som kontrollerte det. Nei. Nei, og det var ikke sånn heller. Men vi bygde altså med 56 kvadratmeter, da bygde vi huset 40 meter langt. Oi. Og 7 meter breit. Mm. Det ble fem rom på 7 ganger 8. Ja. Ja. Det ble 280 kvadrat. Mm. Så det skulle bli det første skolebygget. Ja. Ja. Det var interessant å begynne å måle tomta, sa du. Og så kan du si litt om beliggenheten også, på selve tomta. Ja, det har jeg allerede sagt at den lå veldig sentralt. Det var ikke så langt å gå opp til hovedveien. Det var én hovedvei da, som går gjennom Busia rett inn i Uganda. Mm-hmm. Så det var ikke så veldig langt å gå for dem som skulle ta en buss, for eksempel. Kunne gå opp på hovedveien. Mm-hmm. Da gikk jo bussene, ja. Så det var sentralt, og det var vi glad for selvfølgelig. Beliggenheten, det var greit, men det var akkurat den bakgrunnen de hadde med all den der overfallet og det som var der da. Ja.
Men hvordan var det med strøm og vann og sånt? Ikke noe strøm, ikke noe vann. Nei. Det var ikke... Men nå var det jo, som jeg sa, veldig sentralt, så det var ikke langt å få strekt strøm dit da. Nei. Nei. Litt verre var det med vann, for å få kommunalt vann, så vi hadde jo ikke det til å begynne med der. Men borret dere etter vann da, eller? Nei, vi gravde. Jaha. For vi hadde jo ikke råd til å borre, og borre etter vann kostet 150 000 norske kroner. Oi. Ja, det var for å ha et sånt vanntårn da, vet du, med tank oppå. Mm. Så det var dyrt ute der på mange sånne ting, og så det ble å grave brønn. Og da er det sånne spesielle brønngraver her som er flinke til det. Mm-hmm. Og de tok en sjanse da på å begynne å grave ned. De gravde ned 30 meter. Så fant de. 30 meter. Så fant de vann. Og det satt jo en ned på bånd der og skrapet akkurat som en murskje. Mm-hmm. Skrapet og samlet i en bøtte, og så sto det en oppå og så dro opp bøtta. Ja, 30 meter. Wow. Må ha tatt litt tid. Så det tok litt tid. Ja. Og når han skulle ned i dette hølet, det var ikke store hølet, vet du. Mm. Så gikk han på sidene nedover. Wow. Og om på sidene opp. Hadde ikke jeg tørt. Nei, det hadde ikke jeg heller. Men det skal jo også være sagt at det er flere av disse brønngraverne der som har blitt begravet i, ja. For at veggene har raset. Mm. Så det, men vi fikk vann. Og det ble brukt vann en stund der på skolen før vi forandret på det. Det kan vi jo snakke om siden, for at det viste seg at vannet var litt saltholdig. Akkurat. Så når vi tok prøver av vann og sånn, så fant vi at det var bedre å få et bedre vann da. Mm. Ja. Men la du planer sammen med en byggmester da, før du reiste hjem igjen for det å få bygd? Det gjorde vi. Så var, vi fikk tak i en som heter Josef. Han var byggmester, vi hadde samtalt med flere byggmester, mm-hmm. Men det ble en som heter Josef, og fint navn nå, vet du. Ja. Så jeg tenkte han må være bra. Og han fikk jobben, og så skal vi måle opp da. Og det tror jeg også vi har en liten filmklipp eller noe av, da Josef og jeg, og det var vel en til der ute som begynte å måle opp og peke at så og så stort skal bygget bli. Det blir 40 meter den veien, vet du, og 7 meter den veien. Begynte å måle ut på tomta, se hva som ble igjen og sånn. Så det var spennende. Ja. Ja. Og så ble det reist på litt over 3 måneder. Rett over 3 måneder. Ja, og det skal vi snakke mer om i neste program. Ja, for nå får du ikke se til bygget nå, vet du. Det tar 3 måneder. Ja, det er klart. Ja da, så vi fortsetter neste gang. Ja. Da skal vi få takke for oss her.